Vinterferien står for døren, og for mange av oss innebærer det hyttekos og skigåing. Men på Oppegård derimot det kaos. Kaos et aktivitetstilbud for barn og unge i Oppegård som hjemme i vinterferien. Ungdommene kan delta på ulike kurs, aktiviteter og opplevelser som kanskje litt utenom det vanlige. Kristian Lund, hva står kaos for? Kaos står for kreative aktiviteter og opplevelser sammen. Altså K-A-O-S. Og kaos er jo også et virvar, for her det masse forskjellige aktiviteter. Det over 60 forskjellige aktiviteter de tre første dagene i vinterferien som barn og unge i Oppegård kan være med på. Hvilke aktiviteter kan man drive på med? Og det så mange, men vi kan jo nevne trylling, tur til korketrekkeren, parkour, programmering, band, samspill, lave mat, lave avis, lave film. Da har jeg sikkert glemt masse. Hvordan oppstod kaos egentlig? Jeg jobber jo i fritidsklubbene her i Oppegård, og vi så at det var veldig mange som var hjemme i vinterferien, som ikke hadde noe å gjøre. Og så har vi et kjempefint kulturhus med masse muligheter og masse rom, og så er vi mange som driver med mye forskjellige ting av de som jobber både i fritidsklubben og de som jobber i kulturhuset. Så tenkte vi, og det faktisk 11 år siden nå, at vi tenkte vi laver en vinterferieaktivitet. Og så har det bare blitt større og større og større, og flere som vil være med. Og bodde i Oppegård, men har fremdeles ikke lagt noen planer for vinterferien? Frykt ikke! Ja, strengt tatt nå så fristen gått ut, men det fortsatt ledige plasser på flere aktiviteter. Vi har for eksempel en aktivitet nede i foajeen som heter Det totale kaos, og der det fortsatt plass. Altså. Der kan man trykke t-skjorter og spille spill og tegne og sånn, der det fortsatt plass. Så det bare å møte opp i kolben og spørre de voktene som der om det plasser. Og da det bare en ting å si. Takk for i dag, og god vinterferie!